Slik fikser du papirplukkeproblemer i HP Never Stop, Laser 1000, MFP 1200 og HP Laser NS 1020, MFP 1005 skriverserien. Fiks HP Never Stop Laser eller Laser NS når enheten ikke plukker opp eller mater papiret, selv når det ligger papir i skriveren. Papir av dårlig kvalitet eller papir som lagt inn feil kan føre til at skriveren ikke plukker opp papiret. Fjern innskuffdekselet, skyv ut papirførerne og fjern deretter bunken med papir fra innskuffen. Se inn i innskuffområdet og fjern eventuelt papir eller hindringer. Undersøk papiret du har fjernet fra innskuffen, og fjern deretter eventuelle ark som bøyd, krøllete, revet eller av en annen størrelse eller type. Bøy papirbunken og bank den deretter på en flat overflate for å justere hjørnene. Legg bunken med papir i innskuffen. Sørg for at den ikke overstiger maksimal fyllinje. Juster førerne slik at de berører papirbunken, og reinstaller deretter innskuffdekselet. Skriv ut dokumentet igjen. Hvis feilen vedvarer, fortsett til neste trinn. Støv og rester på papirplukkevalsene kan føre til problemer med papirplukking og mating. For å rengjøre valsene bruker du en lofri klut, samt destillert eller filtrert vann. Med skriveren slått på trekker du ut strømledningen. Fjern innskuffdekselet, skyv ut papirførerne, og fjern deretter alt papir fra inn- og utskuffene. Løft opp skanneren hvis skriveren har en, og åpne deretter toppdekselet. Når du håndterer bildetrommelen, må du unngå å berøre overflaten på trommelen. Trekk i håndtaket for å fjerne bildetrommelen fra skriveren, og sett deretter bildetrommelen til side. Fukt kluten med vann, og vri kluten for å fjerne eventuelt overflødig vann. Rengjør plukkevalsen med kluten for å fjerne eventuelt støv og rester. Rengjør hele valsen grundig. La valsen tørke i 10 minutter. Skyv bildetrommelen inn i skriveren igjen. Lukk toppdekselet og senk deretter skanneren hvis skriveren har en. Koble til strømledningen, og skriveren slås på automatisk. Hvis den ikke gjør det, slår du på skriveren. Legg papir i innskuffen. Sørg for at den ikke overstiger maksimal fyllinje. Juster førerne slik at de berører papirbunken, og reinstaller deretter innskuffdekselet. Skriv ut dokumentet igjen. Få service på skriveren dersom problemet vedvarer. Kontakt HP for service og garantialternativer. Klikk på spillelistefanen i YouTube for å finne HP-videoer på andre språk. Og søk etter andre offisielle HP-kundestøttevideoer på kanalen vår.